Ikke, jeg tror ikke den skrittelleren måler alle skrittene mine. Jeg tok deg jo pause i sted, da Tilde ringte. Ja, hva skal jeg gjort da, Mikke? Du er langt nede. Ikke at den nye typen til Tilda eter opp chihuahuaen til Tilda. Ja, altså, jeg skjønner det, men da fikk jeg et forsprang der, da, vet du. Altså, uansett så burde jeg hatt flere skritt enn deg, så jeg har kortere bein. Altså, hvis du går eller løper litt sånn subbete, så er det mulig at måleren ikke bare reser. Ja, du mener at jeg subber når jeg går, ja. Tusen takk for den. Snart skal vi få høre Love Hurts, den udødelige klassikeren til Nansen. Mulig han har stilt inn gærent, da. Du kan ikke skylle på måleren. Hvis du bare har 15 000 skritt og ikke har gått ned noe særlig, det er bare for dårlig. Du må skjerpe deg. Har du sett den banan som lå her? Nå er jo du som har stilt den, da. Vet du hva, Heidi? Nå er du drøyt barnslig. Har du sett den banan, spurte jeg? Nei. Hvor er den, da? Jeg trenger en banan nå. Drikk til den banan. Tar jeg bolle. En bolle? Er du helt på styr, eller? Jeg kjører faktisk seriøst treningsopplegg her. Trenger en halv banan. Hva skjer med deg, ja? Jeg trenger en banan! Herregud, du er jo helt gæren, jo! Banan! Vet du hva, jeg gidder ikke være sammen med deg når du er sånn som måten her. Nei! Nei! Så ikke være sammen med deg? Nei! Nei, da er jeg ikke det, da. Da er det slutt, da. Ja! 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 Vet du hva? Det er så greit at jeg stikker til Glenn, jeg, da. Ja, gjør det. Bare sørg for å bli der. Ja, du, jeg blir der, jeg. Lykke til med livet. Jo, i like måte. Nei, ja, nå er det er slutt mellom Mikke og meg. Så tenker jeg at hvis jeg hadde vært en svakere person nå, så hadde jeg sikkert vært sykt klar for å trøste spise 12 kilo smågodt. Men det, tenk mer altså, nei, det er colaflasker, krokodiller, sure tær. Det, nei, frister meg ikke. Så, svarte skaller, skolekritt, salmiakblekspruter, bringebær, lakrisskaller. Nå, hvertfall ikke noe lyst på det.